Og da ønsker vi dere hjertelig velkommen igjen tilbake til Club Scandinavia League, og ikke helt uventet så har vi en av våre beste oppmøter så langt I sesongen, det nemlig 38 førere til nå, som klare til start på dette fjellet I Bathurst, Australia. Denne gruvebyen I New South Wales, som ligger ikke mer enn en 2-3 timer kjøretur fra Sydney. Det også et legendarisk motorsportanlegg og kjent av de aller fleste som har fulgt med på motorsport. Blant annet så blir det kjørt løp her som Bathurst 12 timer og Bathurst 6 timer. Det jo en bane som blir brukt siden 1938, og mest kjente eventet egentlig for Bathurst jo også da V8 Supercar som kjører sitt Bathurst 1000. Dette 6 timer lange løpet som foregår her I slutten av oktober. Og det også slik at man starter denne nye sesongen nå, for det nemlig slik at vi har en ny serie I gang. Altså V8 Supercar som vi skal kjøre, I motsetning til denne Pro 2-bilen som vi kjørte I 4 uker. For en ukes tid siden, der vi konkluderte den sesongen med en tiebreaker. Det ble til slutt Thomas Vangen det som vant sammenlagt over sin lagkamerat Sindre Silva. Og stakk da av med førsteplassen der og et gavekort fra Swedish Rig Designs. Men nå skal det kåres en ny mester, og vi har 38 potensielle kandidater. Og aller best det vel Anders Myhre akkurat nå for øyeblikket, som har vært svært rask på treningene hittil. Også medlem av Team Bergen. Team Bergen som arrangerte dette autosalgløpet, for dere som husker det, for noen måneders tid siden. Da kjørte man så V8 Supercar på Silverstone. En bane som mindre kjent for denne type biler. Men nå det også tilbake igjen I hjemlandet til denne bilen her. Og vi følger også Tor Anders Berven ombord det han prøver å takle dette beistet av en bil som har desidert mer drivemoment enn en fabriksny Scania lastebil fra Sverige. Så her det om å gjøre å holde tunga rett I munnen mens du kommer opp igjennom dette svingete partiet her I fjellet. Og jo da over 13 svinger som skal kjøres. Det hele 23 svinger på denne banen her som 6 kilometer lang. Og et av de mest tekniske partiene kommer her når du kommer ned fjellet igjen gjennom Skyline. Og inn I sving nummer 11, 12 og 13 og så inn I The Dipper. Så inn mot Forest Elbow som her, som for dere som husker det fra det ordentlige løpet på Bathurst 12 timer for noen år siden. Det var der Matt Campbell kjørte forbi for seieren der, med også norske fører Dennis Olsen ombord der med denne Earl Bamber eide bilen. Ned altså da lengste partiet på denne banen. Conrad Straight in I The Chase, som man vil da være nærmere 300 km I timen før man bremser. Her det absolutt viktig at man treffer helt riktig på bremsepunktet, hvis ikke så man ute I gress og sykler. Og det vil jo være tydelig for førerne at det vil bli svært krevende å takle dette fjellet I kveld. En bane som har krevd mye fra mange. Det helt uvanlig at det et par trailer som kommer ut herfra med noen skjeve sjassier. Altså en av de mest krevende banene I verden uten tvil. Og de beste førerne de som kommer helskinnet fra et løp her. Og nå begynner vi å få noen av våre første rundetider på skjermen. Det Mikael Engström som har pole akkurat for øyeblikket 2.04.8 foran sin lagkamerat Anders Myhre. Hele tre tideler skiller disse to. Vidar Madsen på en tredje, og en Team Bergen 1-2-3 for øyeblikket. Og her følger vi også Vidar Madsen med ansiktsmaske og greier. Covid-sikret I sin simrig. På jakt nå etter en pole position. Han også har vist seg å være svært sterk på treningene. Både I forløpet til løpet og under fritreningen før kvalifiseringen startet. Kommer nå ned her I sin Mustang.
disse bilene her også som kommer til å bli utdatert i Supercar-sammenheng allerede i, om det neste år eller i år, da vil man da komme med en ny generasjon Supercars, og vil gå mer mot en standardisert bil enn det man kanskje ser nå, mer lignende GT4 a la GT3. Men jeg touchet litt på det I sted. Det også en bil med utrolig mye dreiemoment. Det nesten ingen aerodynamikk her I det hele tatt. Det eneste du har denne feite splitteren på fronten og vingen bak. Man tror jo nesten ikke at det gjør noen forskjell I det hele tatt, men det har faktisk ganske mye å si på hvor mye marktrykk man vil få gjennom en sving. Utrolig mye å si på hvor mye stabilitet du også ønsker I bilen under akselerasjon og innbremsing. Her ser vi også Vidar Madsen I det han krysser mållinja. Han litt opp på tida si, men ikke nok til å utfordre sine lagkammerater helt ennå. Her ser vi det slipper I utgangen av hel corner også for Vidar Madsen. Det også herlig å se at det flere fører som velger å kjøre med schemes eller liveries fra den ekte verden. Her får vi også noen gode throwback liveries fra det som kan se ut som gamle... Jeg må innrømme at jeg har faktisk ikke helt oversikten på så mange av de teamene fra før I tiden, men det I hvert fall et gammelt Holden-team som han Niklas Hjelm, som vi har I bildet her, bærer med seg. Opp gjennom fjellet igjen her for Niklas Hjelm. Og ser det mye ratting som foregår her. Interessant ting med disse bilene, hvis du tar en titt på I midtkonsolen der, så det også tre spaker. En rød, en blå og den andre svart. Det nemlig slik at fører har muligheten til å gjøre noen justeringer på bilen ettersom de ønsker. Rød og blå spak rett og slett der for å endre stivelsen på stabstag foran og bak. Da kan man få litt mer feste eller ta vekk litt mer feste alt ettersom. Spaken ved siden av den jo da riktig nok girspaken. Bruker da god gammeldags sekvensielle kasser I disse bilene enda. Og ikke paddleshifter, selv om det vært noen spekulasjoner I om man kommer til å gå den veien I Supercars også. Men jeg prøver å holde det forholdsvis stokk enda. Selv om det veldig langt ifra det man får av produksjonsbilen også da. Nils-Erik Isaksen, enda en fører som har vært svært sterk I biler som vanskelig å håndtere. Han ligger så langt på en sjetteplass av hele 0,74 bak Engström. Philip Johansson oppe og imponerer nå I kval for Hellraisers. Oppe på en andreplass så langt for Philip. Anders Myhren ned på en tredje nå, videre masse på fjerde. Da spørs det om man rekker en rundetid til, med mindre man ute fra før. Det ikke sikkert man får mer enn tre runder kanskje heller. Vanligvis så det jo fire. Men det kan hende at det har blitt endret litt I forveien for denne serien her. Da ser vi hvordan bilen til Nils-Erik legger seg ned I det dipper. Ned nå mot Forest Elbow. Her gjelder det å få en perfekt utgang hele veien ned. Det også så mye om å gjøre. Får man ikke det, så man utrolig utsatt inn I de to neste svingene. Det skal også sies det at du vil helst prøve å komme forbi allerede før the chase. Det ikke enkel sving å holde seg to I bredda med disse bilene. Når du kommer her og bikker 300 km I timen nesten, så det like før bilen har lyst til å styre ut I gress I stedet for. Men har god kontroll på sakene sine her, Nils-Erik. Det viktigste vel egentlig kanskje ikke hvor fort man kjører på kvalet, men hvor mye man klarer å konservere dekk I kveldens løp. Etter to eller tre runder så begynner man å kjenne på ganske kraftig grading I dekkene. Og vil da oppleve en del overstyring også. Da kvalifiseringen over, og det Mikael Engström fra Sverige som nokker ut Team Bergen-gutta helt på slutten der. Engström på førsteplass der, Johansen på en andre. Anders Myhr på tredje, William Wiberg på fjerde, og det egentlig da også svensker på de første to randene der.
Vinner Massa på femte. Karl-Johan Hagelin på en sjette. Nils Erik Isaksen på en syvende. Mathias Havdal på en åttende. Niklas Hjelm på en niende. Thomas Hår på en tiende. Magnus Wahlström på en ellevte. Og Kjetil Larsen på en tolvte. Sveinung Angvik på en trettende. Stian Lindeberg på en fjortende. Jonas Bodin på en femtende. Thomas Grendel på en sekstende. Ole Kristian Lindeberg på en syttende. Tor Anders Berven på en attende. Marius Berg på en nittende. Markus Myrseth på en tjuende. Tor Kristian Ebbesvik på en tjueførste. Terje Helle på en tjueandre. Mads Borg Andersen på en tjuetredje. Anders Kristiansen på en tjuefjerde. Og mot slutten har vi Bentsen, Arnesen, Gustavsson, Rosseland, Ask, Letnes, Hagen, Andersen, Gregoriusen, Engebretsen, helt ned på en 34. plass faktisk, Bøhme på en 35. og Engeberg på en 36. Og helt bakerst disse to eminente rallycross-gutta, Ole Markus Jørgen og Marius Karlstad. Og da er det like før det braker løs i kveld. Det var en skuffende kval det for Engebretsen. Det er det ingen tvil om. Hva som har skjedd der er litt usikkert, men nå står i hvert fall gutta klare på griden, og det er en stående start i kveld med disse bilene. Kalle dekk altså, inn på første runde fra en stående start. Ikke muligheten for å være med hverken bremser eller dekk før starten går. Hvor mange som blir stående igjen på startplata, det er enda høyst usikkert. Men kommer han seg gjennom første sving uten for mange skader på bilen, så ser det ut som han kan få et ganske greit løp. Og vi er klare for start. Lysene tennes. Nå velger du å starte pit. Det er forståelig. Og der er vi i gang for første gang på tre uker. Eller første løpet nå av fire, mener jeg. Inn nå mot første sving. Engstrøm er greit i ledelse foran Philip Johansen. Anders Myhre på en tredje er enda der, og det er ryddig og rolig i teten. Noen bevegelser er det også i baken, også på dette feltet her. Og det ser ut som de aller fleste faktisk har kommet seg greit igjennom, og det er en ryddig start til CSL å være. I hvert fall på en bane som Bathurst, og der er Myhre langt ute og sykler, og er nesten i veggen der, og nesten påkjørt også. Det er en klassisk Bathurst-feil, det. Inn her med kalde dekk, og det virker som at Myhre er en av føreren som kanskje sliter litt med å kjøre på kalde dekk i denne bilen her. Jeg husker også på treningen i går når jeg så han, han var ikke helt stødig på utrunden. Men kjører veldig fort med en gang han får temperatur i sin Holden Commodore. Inn nå mot Dipper. Her ser vi også Engström og Johansson. Og det er to svensker også som leder an i disse touringbilene fra Australia. Vidar Madsen på tredje som er beste nordmann så langt. Nils Erik Isaksen opp på en fjerde allerede. Mathias Ada på en femte. Karl-Johan Hagelin på en sjette. Og Wilhelm Wiberg på en syvende. Og Anders Myhre har falt helt ned til en åttende plass, og det er et langt fall det for nordmannen. Det kommer til å bli vanskelig å ta seg inn. Og er egentlig også noe overraskende med tanke på hva slags fart Myhre og Engebretsen har hatt før. Det har jo vært de som har vært litt forhåndsfavoritter før sesongstart. Gutta i Team Bergen altså. Inn nå mot dette skikaneanlegget, hvis man kan kalle det det. Om vi gjør å få en grei utgang her nå, i det du får enda en reststrekke inn mot startmål. Philip Johansson som vi følger med her da, som har grei heng på Mikael Engström. Og det er uklassing det av disse to allerede. Det er nesten tre sekunder ned til Vidar Madsen foran Engström. Vidar som nå må se seg for selveste Nils Erik Isaksen. Adolfsson som begynner å ha god heng. Og litt trøbbel i enden av feltet er det også. Jonas Bodin og Erik Bensen ser ut til å være i pit allerede. Da er det usikkert hva som har skjedd med de og hvor de har hatt problem på runden. Og der ser vi også enda en Ford Mustang som er langt ute. Det er en Team Slow-mobil. Kan det ha vært Erik Bensen det som trapp Gretse litt på innbremsing der i hvert fall? Her er det også så tett mellom førerne. Litt stresset her, også føreren foran der bremser og låser litt grann med hjula. Det er Sveinung Mathisen i sin Team Slow-mobil som er å låse litt. Og
Var høyst ustabil inn mot sving nummer 2, men har hentet seg pent inn igjen. Har kontroll på sakene sine. Må prøve å se mer fremover, og ikke fokusere så mye på det som skjer bak. Anders Myhre er i full attack-modus. Da ser vi også at han mangler jo hele Team Bergen-logoen på sin venstre side. Så her kjøres det på fullt nivå. Er jo faktisk sidelengs her med 4-slag inn mot Force Elbow Anders Myhre. Og hvordan planlegger han å vare hele løpet ut med den offensive kjørestilen der? Han er vel heldigvis han har dekken etter runde 3. Akkurat nå er det lurest å prøve å komme inn i en rytme og begynne å få arbeidet med det man har å jobbe med. Spare på dekkene. Ta vare på bilen. Trenger ikke å bruke opp alt sammen i de første 2 rundene. Det skal sies at det er svært voldsomme skader på bilen til Myhre, og det trenger ikke å ha vært så stor kontakt som skulle føre til at det er så mye merke på den Holden-bilen der, altså. Det er rett og slett på grunn av denne gamle skademodellen som man kjører med her, altså det som er forgjengeren til New Damage Model, så kanskje noen av dere som har følt litt med på Simracing har fått med dere. Man skal ikke være så mye borti noe før man da får det som visuelt ser ut som ganske store skader. Men det kan hende at det ikke påvirker Myhre sitt løp noe særlig i det hele tatt. Det er høyt pace satt av Engström. Nå 2.05.3 på forrige rundpassering, men han er fortsatt presset av Filip Johansson som ligger på 2.05.3. Det er ikke mye som er mellom disse to nå. Det er bare noen hundredel forskjell på runda, og nå er de også fanger til fanger, girkasse til fanger. Opp gjennom fjellet nå. Treffer riktig her. Er man for langt ut på køpet, så skal man greit komme her. Men det er bra for begge disse to i front nå. Ned Skyline. Imot The Dipper. Engström i front. Johansson bakerst i sin Chas Mostert-lignende bil. Chas Mostert som for øvrig knakk et bein ned akkurat dette partiet her for noen år tilbake. Under en kvalifisering. Det var en utrolig stygg crash også. Men gikk bra med Chas heldigvis til slutt. Er tilbake igjen og kjører fulltid i Supercars nå. Er klar for enda en sesong i Supercars om bare noen måneders tid. Men nok om i virkeligheten, for nå er det altså virtuelt vi fokuserer. Og Johansson hadde en utrolig bra utgang av Force Elbow der. Og er å snuse på fangeren til sin landsmann. Det ble tett mellom de, men velger å ikke prøve å kjøre forbi der. Det kan være et klokt valg, det. Det beste han kan gjøre nå egentlig er å vente helt inn til sving nummer 2. Prøve å henge på og få en god utgang av Hellcorner, som er sving nummer 1. Ser vi det over startmål der. Prøve å være så nærme som mulig uten å bli stålet av føreren foran. Og Engström får en grei utgang der, og det samme gjør Johansson. Og nå får han også litt slipstream, så får vi se. Nei da, Engström hadde bedre utgang. Får ikke helt den hengen som han trenger der, Johansson. Kan også hende at Philip har tenkt at han ønsker å spare bil og dekk så lenge det lar seg gjøre også. Han har egentlig ingenting han trenger å kjøre mot nå. Kan kontrollere løpet fra en andre plass. Engström klarer ikke å bryte fra enda. Engström som også var svært bra i denne touring car-serien som han kjørte for en tid tilbake. Han er medlem av Team Vikings der. Kjørte med Karl-Fredrik Hershaug og de andre eminente førerne fra Team Vikings. Nå altså, så er det Johansson og Engström det står mellom for seieren. Og man kjører det bilen har å gi. Vidar Madsen da, som prøver å ligge på samme tempo. Han er noen tideler senere enn gutta i tet. Men er litt raskere enn Isaksen på forrige rundepassering. Og det er en liten luke mellom disse. Men den er så stor til at Madsen kan pause litt. Det tror jeg ikke. Men for de aller fleste nå tror jeg vi er inne i en transportfase. Om å gjøre og spare så mye utstyr som mulig.
får oss en reprise. Her skjer det noe med Anders Kristiansen, en av våre liganadministratorer og arrangører. Inn mot sving 2, bil nummer 13 der, som gir han pass. Treffer gresset der, Anders Kristiansen treffer murvegg på innsiden og spretter da inn i dekkbæren på utsiden. Og der løpet over, og blir også da dobbelt over etter at bil nummer 15 treffer han der også. Det var Alexander Arnesen som kom inn som et olje og lyn i dobbelt Q-flaggsone og klarte da til og med å avslutte sitt eget løp. Og da ser det slik ut. Alexander Arnesen, Anders Kristiansen, Alf Bjarne Rosseland, Mats Borg Andersen, Jonas Podin, Ole Markus Jørgen og Marius Karlstad er de som er foreløpig ute av dette løpet her nå. Vi har kjørt da 5 runder og har 17,5 runde igjen av dette løpet her, og 17,5 runder på denne banen. Det er svært krevende. Hvis dette her er interesserende, ser vi også at Nils-Erik Isaksen pusher så mye han kan også i utgangen der. Men hvis du ønsker å se V8 Supercar på Bathurst på ordentlig, så er det ikke lenge før du får sett det. Det blir slik at Supercars på ordentlig planlegger sin sesongstart på nettopp denne banen her, etter en sesongkonklusjon på akkurat samme bane for bare noen måneders tid siden. Det kommer til å bli en utrolig spennende runde. Alt ettersom covid-situasjonen i landet der nede holder seg relativt stabilt. Noe som derimot ikke er like stabilt, det er akkurat denne plasseringen mellom Hadal og Erik Isaksen. Her kommer det til å bli tett hele veien inn. Begge to som har fartstid i ekte motorsport, har erfaring i simracing også, er to veldig habile førere, dette som vi har i bildet. Er ikke nærme nok der Hadal til å gjøre et ordentlig forsøk, men må holde presset oppe på sin landsmann. Får vi også enda litt drama i bakgrunnen. Anders Myhre som nå har kjørt seg opp enda to plassering opp på en sjette der nå. Det har du han Hagling kanskje kunne sett ut som. Dro av det, får vi en reprise av det. Her har vi bil, en blå og gul bil, i hvert fall som er en svenske som kjørte av der. I sin Ford. Lurer på om det kunne ha vært Carl Johan Hagelin faktisk. Det var det, Hagelin da som kjører av, men William Wiberg, han er rett bak Anders Myhre. Der er denne ikke over om sjetteplassen, så må holde trykket oppe der, Myhre. Og litt av et åpningsløp vi har så langt i denne serien. Altså en serie som vi skal bruke hele 4 uker på. Etter 4 uker så vil vi ha konkludert en mester, Vangen som har vunnet første sesongen, eller første serien da, i denne sesong 1 i 2021. Han kunne dessverre ikke snitt til start i dag, ellers hadde han gjort det. Han var jo svært bra under til å løpe på autosalget i Silverstone for noen måneders tid siden. Faktisk så var det jeg og han som kniva om noen plasseringer mot slutten av det løpet der. Gikk i hans favor. Så han er en svært habil fører i også V8 Supercar. Det er jo en bil som er helt av verden enn denne Pro 2-trøkken som vi kjørte for en ukes tid siden. Pro 2-trøkken kan man jo egentlig holde flapedal nesten hele tiden. Her er det en helt annen historie. Er du så vidt borte i gasspedalen, så vil bakhjulene overrotere. Så her handler det om hvem som har aller best bilkontroll. Havdan nå, som er veldig nærme Isaksen, ser på innsiden der nå mot The Chase, og Isaksen bremser i midten av banen. Havdal prøver å finne en luke rundt der, henter høyde, får best utgangspunkt i utgangen av svingen, og Erik Isaksen prøver å kjøre defensivt der, og gjør det mestlig så langt. Havdal som nå prøver å hente høyde på utgangen av siste sving. Klarer han å presse Nils-Erik Isaksen mot, litt mer mot Apex nå, så kan han få bedre utgangspunkt ned mot sving nummer 2. Da får vi se hvordan dette går i favør til Havdal. Er på utsiden der og henger på utsiden, og dette går Mathias Havdal sin vei. Og da er det Nils-Erik Isaksen da, som rykker ned til en femteplass, og bak disse igjen så er det altså Anders Myhre. Mannen som startet på en tredjeplass i kveldens løp, men hadde en
mindre entusiastisk start. Traff heldigvis ingenting der Anders Myhre, så her ingenting over. Han har enda muligheten til å få ganske grei plassering her I åpningsløpet. Her helt oppe I Nils-Erik Isaksen, og da tror jeg kanskje Nils-Erik har brukt opp det meste av det bilen har å gi en akkurat nå. Etter 7 hele kjørte runder, så svikner bilen til Nils-Erik litt grann. Treffer fint på Apex der, Anders Myhre, og så ned igjen dette fjellet. Det så tett mellom veggene her også. Og her det om å gjøre å treffe perfekt hver eneste gang på hver eneste Apex. Gjør du ikke det, så ligger du I faresonen på å bli forbikjørt. Og det mye låsing og mye blårek fra bilen til Nils-Erik Isaksen nå, altså. Da spørs det om det noe særlig mer igjen for mannen fra Telemark. Det stor strekk I feltet, men flere interne fighter på banen akkurat nå, så her det mye bra kjøring I det vi på vei inn mot det 15. Minuttet av dette løpet. 45 minutter altså da, som skal kjøres av Supercar-serien. Ole Kristian Unneberg mot Marius Engebretsen og en fører fra IGL Coatings. Dette fighten om 16. Plassen, og det Markus Myrseth, det som kjører med bil fra Vaselina Bilopphøggers her. Jo vel kanskje så vidt et panel på den bilen som ikke blitt bulka opp. Har kanskje tatt litt mye av noen vegger her da, og vært litt borti. Det fort gjort. Tor Anders Berven som følger etter bak på 19. Plass der. Ingebretten som definitivt ikke så for seg å ende opp på en nesten helt bakerst I pakken altså da etter kvalifiseringen I kveld. Det spennende å få vite om hva det som skjedde med Ingebretten der. Det kanskje en historie på svar på om en ukes tid eller kortere. Tor Anders Berben som da også kjører forbi Ole Kristian Unneberg her. Det to lagkammerater som vi har I bildet her også. Og litt kommunikasjon over på radio også mellom Tor Anders Berben og sin lagkammerat. Mistenker jeg. Og der igjen, Markus Myrseth borte I innsidemuren der I sving nummer 3. Han sliter her nå, Markus Myrseth. Dette noe som han ikke kanskje like vant til å kjøre. Slenger mye med rumpa. Markus Myrseth som vant til litt downforce I GT-biler også, borte I hver eneste vegg på denne banen akkurat nå. Dette blir et enkelt bytte for Tor Anders Berben, som kommer stadig nærmere girkassen til Myrseth. Slipper på inngang, slipper på utgang. Bruker mer av banen her Tor Anders Berben, mer selvtillit til kjøringen til Berben enn det I Myrseth akkurat nå. Låser innhjulet der også for Myrseth. Så nå det vel en god mulighet for Berven til å kunne klare å angripe allerede nå. Får vi se det de kommer ned Conrad Street. Får vi et helikopterkamera også. Inn nå mot The Chase. Tar innerskyndingen der Anders Berven. Og kommer seg ganske greit forbi. Vanligvis så det fordelaktig egentlig å ligge på venstre side der enn på høyre side. Da får man gjerne en litt høyere utgang inn mot den høyre siden som kommer etter. Enklere å forsvare også mannen som på utsiden. Men du ordentlig flink så går det an å kjøre forbi på høyre side der også. Nils-Erik Isaksen da, som har falt en passering siste gang vi følte med han, og nå han på vei til å falle enda en. Anders Myhre da, fra en sjetteplass, på vei til å gjøre et forsøk på Nils-Erik Isaksen. Selv med disse problemene som Nils-Erik har, så klarer han også å holde selveste Anders Myhre bak seg. Og Myhre også sliter litt med bilen der. Det svært tidlig til utgangen av sving nummer 3. Mister allerede da masse tid til Isaksen. Og må starte helt fra nytt da, også med å prøve å jobbe seg opp igjen til denne femteplassen.
Okazawa som ligger foran her da, mindre eksponert for forbikjøringsforsøk med den første. Kan ta en kjapp oppdatering på våre ledere også, Engström og Johansson, de ligger stadig hakk i hæl, men også da likedan. Ikke noe lederbytter der altså, så de kjører fortsatt disse rundtidene, prøver å konservere. Jeg gjetter på at det det som strategien til Johansson i hvert fall. Det ingen vits for han å prøve å kjøre forbi og begynne å pushe og bruke opp det bilen har. Mindre han har en helt overlegen pace overfor Engström. Madsen på en tredjeplass ligger i litt mer ensom majestet. Mathias Adal som neste bil som har en rekkefører bak seg. Ser vi også, Engström slipper veldig utgangen her nå. Det et svakhetstegn. Og nå sier Johansson at dette nok. Han har mer å gå på i feste på bilen sin og prøver seg på utsiden av helkornen. Da ser vi igjen det slipper på utgang for Engström. Og hvem som får best utgang her da? Det Johansson. Han ser at det blir slipstream i en gang. Kjører defensivt der Engström. Johansson velger yttersporet. Da får vi se hvordan det blir senere ut inn i bremsesona nå for tiende gang. Engström som har innersporet der treffer litt bedre. Johansson også ute i dekkrestene der også. Han får litt slipp på utgang. Da klarer Engström enda å holde på denne førsteplassen. Her Steven slipper igjen, og det også slik at Johansson kommer til å få denne gratis. Bremser for sent inn der. Mikael Engström pusher ut mot veggen og åpner da døra med en gang til Filip Johansson som sier takk og farvel. En julegave på etterskudd det for Filip Johansson som bare stikker av igjen, åpner allerede med flere billengder. Nesten 8 tideler foran Engström allerede. Og sterkere pace-messig også Filip Johansson, tidligere raskere på hver rundepassering nesten. Da får vi se hvordan det kommer til å bli senere ut om noen runder. Det vi følger Sveinung Mathisen i sin bil nummer 66. Borte i veggen der nå, ganske mye også Sveinung. Hvordan det gikk, det får vi svare på i neste reprise. Det stadig flere brudd også i løpet, og det mye mulig at de fleste bruddene her skyldes egne førerfeil, fremfor at man borte i hverandre. Det en utrolig krevende teknisk bane dette her å kjøre med disse bilene. Har man ikke mye trening med disse bilene fra før, så kan det være utrolig vanskelig å forutse hva slags bevegelse man vil få i bilen etter noen runder på slitte dekk. Isaksen nå, som har fått litt bedre kontroll på løpet sitt nå utover, jo stadig presset nå av Myhre. Havdal som velger også å gå inn i et depotstopp også. Vi får se om det vel på grunn av depotfylling også. Fylle bensin og kanskje i et tilfelle bytte dekk. Får man tid til det, så det fordelaktig det for all del. Det hard fighting nå mellom Myhre og Isaksen i hvert fall. Vi gjetter på at de aller fleste må ha et depotstopp for å fylle opp fuel. Da også Mathias Hala første som gjør et såkalt scheduled pitstop. Her ute igjen nå på en 20. plass, så får vi se hvordan dette går for Mathias. Han heldig kommer ut i friluft, så vil han ikke bli særlig påvirket av dette. Men et godt forsøk på en undercut. Men også veldig, veldig tidlig. I hvert fall så det Isaksen og Myhre som vi følger nå. Og hva som tankene til disse førerne, det får vi snart vite. Om de skal gå inn denne runden eller neste, det ser vi snart. Slipstream igjen der for Myhre som prøver å henge på Nils-Erik. I
inn nå mot den ekstremt harde innbremsingen etter The Chase, sving 21 og sving 22. Da ser vi oss igjen. Nils-Erik Isaksen låser inn I hjulet. Sliter spesielt I harde innbremsinger her, Nils-Erik. Sliter bare mer og mer, og dette jo en ond sirkel det når du kommer til dekk. Hvis du låser en gang, så det gjerne slik at man låser igjen og igjen. Han har jo ikke fatspots I iRacing, men dekket vil jo allikevel få en skyhøy kjernetemperatur. Og vil miste mye av festet sitt med graining. Det også mulig, og så utrolig vanskelig da, til slutt å få farta ordentlig ned uten å låse. Vi vil også da bruke opp mer av dekket fortere. Og det flere som stopper nå. Mikael Engstrøm, Niklas Hjelm, Thomas Torp og Kjetil Larsen innenfor sitt stopp akkurat nå. Ole Kristian Unneberg også. Så det også slik at man må kjøre et depotstopp for bensin. Mire som da snart oppe på en tredjeplass igjen. Det vil jo bli kortvarig. Må jo da også sannsynligvis inn og stoppe en gang han også. Engstrøm også for øvrig har vært inne og tatt sitt depotstopp. Så nå det bare Johansen som oppe I tett. Engstrøm ned på en 12. Plass da, faktisk. Og en litt større ro I feltet nå enn det vi kanskje vant til I CSL, men da I hvert fall Nils-Erik Isaksen på vei inn I sitt stopp, og det samme Vidar Madsen. Da har Anders Myhre tid til å prøve å få noen ordentlig gode innrunder nå. Faktisk oppe I ledelse her også. Philip Jansen går inn der også. Da ser vi så å si resten av feltet som må ta sitt stopp har kommet inn nå. Og resten vil vi følge med tett som hagel. Karl Johan Hagelin som da velger å holde seg ute enda en runde også, samme gjør Thomas Grendel. Og hva som fordelen akkurat nå, hvilken strategi som fungerer best, det det egentlig ingen som vet. Går man inn tidlig så vil man jo få ulempen kanskje med å være I trafikk. Går man inn for sent så kan man være ute med for gamle og forslitte dekk. Men så det å prøve å unngå å havne I en mixmaster-effekt av trafikk etter sitt stopp. Så det mye forskjellige strategier her. Mange som velger å stoppe på forskjellige tider. Så får vi se hvordan dette utspiller seg I utgangen av pit. Det kan jo fort være at det skjer ting på utgangen også. Mikael Engstrøm, Vidar Madsen og Marius Engbretsen nå ligger veldig, veldig tett på banen. Og det kan være farlig det for mannen som tok pole position. Vet ikke om vi får muligheten til å se det nå. Her har vi de tre også. Engstrøm, Madsen og Engebretsen. Engebretsen som har hatt et utrolig hurtig stopp, kan det se ut som. 22 sekunder brukte han I pitlane. Og da lurer jeg litt på hva som skjedd der. Om det har vært noe feil med timingen her som gjør at han ikke ser at han har vært inne og stoppet på fuel, eller om han rett og slett bare har kjørt rett igjennom. Det litt uvisst faktisk. Men da stadig I girkassa til sin lagkamerat. Engstrøm da, som på en sjetteplass der. Blir ikke særlig trua av Vidar Madsen. Philip Johansen da, som får en ganske mye bedre luke ut enn det Engstrøm gjorde. Det tre sekunder, nesten fire sekunder mellom disse to allerede. Så Johansson har uten tvil vunnet noe tid med å ligge litt lenger ute. Anders Myhre som også inn pit. Karl Johan Hagelin, Thomas Grendel følger etter, og det samme må Tor Anders Berven gjøre nå.
Altså 13 runder kjørt da på denne tanken, og akkurat sånn at man på vei til å fiske ned startmål lang strekka. Men er bra beregnet det av Anders Myhre, Karl-Han Haglin, Thomas Grendel og Tor-Anders Berven. Marius Engebretsen som må gå inn igjen, og da regner jeg med at Engebretsen har bommet på sitt depotstopp i første forsøk. Har da kjørt igjennom pit en hel gang i stedet for da å stoppe, og har da tatt masse tid på det, vil ha fallet enda bak. Og dette arbeidet som han satt i gang tidligere i kveld, det er nok alt tapt. Heldigvis så har man flere nye forsøk om bare en ukes tid, da vi skal kjøre enda et løp. Men nå skal vi fokusere på kveldens løp, og det er William Wiberg og Mathias Havald som kniver om en femteplass nå, og det er fordel Wiberg som tar Havdal nå opp mot fjelltoppen. Og er overlegen her nå Wiberg, som allerede strekker nesten 7 tideler på Mathias Havdal. Precis det, om en ukes tid så går turen til Amerika på en bane så godt kjent som Road America. En banelegge som ligger i Wisconsin der, som er også da godt kjent for sin IndyCar og IMSA-løp. Så følger da altså Long Beach, og så Barber Motorsports Park. Long Beach som da er... Det er jo en gatebane. Det er jo veldig lik Bathurst på den måten at man har veggene tett opp mot seg. Det som er forskjellen der er jo at veggene er mye tettere på, er mye mer konstante. Det er jo ingen steder hvor man har noen avkjøringssoner. Det har man jo faktisk her. Bor man på et bremsepunkt på Long Beach, så må man jo kjøre langt. Eventuelt noen ganger stoppe og kanskje snu. Ta mye tid der da. Så der er det om å gjøre for førerne å være perfekte, og da skal man også klemme inn 38 biler på Holden, så får vi se hvordan det går. Det er i hvert fall noe jeg er utrolig spent på. Det vi følger bil nummer 27, som er da styrt av Magnus Wallstrøm. Da er Kjetil Larsen bak seg. Hjelm foran seg. Graces gutter, dette er også. Selv om han kjører da med disse supercars liveryene. Det er også 15 runder som har blitt kjørt. Vi har holdt på i litt over en halvtime. Sveinung Mathisen og Thomas Torp er også disse neste duellentene i denne sendingen. Det er også hakk i hæl her. Thomas Grendel som følger etter var svært bra på dette IGL-kvalitetsløpet i påske i fjor. På Nugering, han er også til stedeværende her og prøver alt han kan for å henge på gutta om 8. plassen. Torp og Mathisen da, som kommer gjennom Forest Elbow her, innen vi får en reprise av Alf Bjerne Roseland. Kommer ut av skikanen, er på curbsen her, og treffer gresset med venstre bakdekk. Da er det en enveistur i murveggen for Alf Bjerne, og høyst sannsynlig et løp over. Thomas Grendel er veldig, veldig nærme der i det vi bytter til en annen fight hvor det er mye nærme biler, og det er William Wiberg det som er nødt til å gå inn, og Mathias Havdal får jo da plassen sin tilbake med en eneste gang. Er det mulig å da kanskje gå tilbake til neste fight, eller forrige fight, og det er Thomas Torp det som enda er foran der i den gruppen. Sveinung Mathisen som setter presset på nå, og Thomas Grendel som egentlig har forholdsvis grei kontroll på disse gutta foran seg. Mathisen som velger å prøve å sette seg opp i hel corner. Er det så smart det da? Thomas Grendel som allerede nå får en kjempeutgang. Hadde vel vært mer
Smart og bedre for Mathisen å vente enda en sving der og prøve å heller få heng ned mot sving nummer 2. Men velger også da å prøve seg inn I sving nummer 1. Og Thomas Torp der som også bremser på gresset gjør løpet sitt enda mer spennende enn det det egentlig hadde trengt å være. Har da en ny mann bak seg som han må forsvare seg mot. Og da det også Mathisen og Grendel som bytter plasser. Grendel som nå stålfokusert på hvilken jobb han har foran seg. Mathisen som tydelig preget av Grendel sin forbikjøring. Trøkker inn alt han har for å prøve å henge med Grendel nå. Opp fjellet igjen. Thomas Torp for 7. da. Som ja, alle disse gutta klatrer jo en plass til etter dette depotstoppet til Wilhelm Wiberg. Har ut absolutt det det av denne bilen her. Ingen tvil om det, Thomas Grendel. Inn nå mot Forest Elbow igjen. Da ser vi en trend blant IGL Coatings-førere. Det å låse inn I hjulet. Det gjør Thomas Torp igjen der. Men får en grei utgang for det. Thomas Grendel som da har mye slips. Da ser vi også Sveinung Mathisen som har sluppet seg tilbake etter sitt forrige forsøk. Ikke engang I nærheten av å kunne klare å kjøre forbi noen av disse gutta her akkurat nå. Men ingenting over for det også. Det kan hende at ting skjer mellom disse. Selv om Grendel og Torp to rutinerte førere, så dette racing tross alt. Og Grendel svært, svært hard på bremsene inn der mot siste sving. Bremser så sent han låser inn hjulet han også. Og får ikke farta ned tilstrekkelig. Thomas Torp var tidligere på bremsen her og treffer bedre på inngangen. Og nå har vi en samme situasjon som I sted med Mathisen og Grendel. Grendel som da blir hengt på utsiden der. Og se bak der. Mathisen som var så langt bake på Conrad Street. Han rett I bakfangeren til Thomas Grendel igjen. Og vil da prøve seg på samme frekke manøver som det Thomas Grendel gjorde for en runde siden. Thomas Torp igjen som har orkesterplass I sitt bakspeil. Han husker feilen han gjorde for en runde siden. Og unngår å treffe gresset på innbremsing der. Grendel som nå må bytte plass igjen med Sveinung Mathisen. Og nå det Mathisen som igjen får forsøket på å komme seg forbi Thomas Torp, og nå må vel han sette inn nødestøtte. Opp igjen I fjellet her. Torp får en liten luke. Mathisen som hadde litt dårligere pace opp gjennom fjellet på forrige runde I hvert fall, strakk veldig mellom Grendel og Mathisen. Jeg ser han klarer å ha bedre heng på Torp nå enn det han hadde forrige runde. Ned fjellet her. Tar ut det som igjen av dekk og bil. Med under 10 minutter igjen av dette løpet også. Det ikke nok Filip også som stadig I ledelse. Nesten 4 sekunder foran Engstrøm. Kunne nok gått tidlig I ledelse Filip Jansen, men har også da ikke gjort det. I tidlig løpet, men fikk jo da muligheten med en gang Engstrøm gjør denne feilen inn I sving nummer 3. Da ser vi også Grendel gjør en feil ut av Forest Elbow. Veldig sidelengs der, etterligner sin kamerat Fredrik Sørli der. Og har da ingen sjanse til å gjøre et angrep inn etter The Chase. Jo slik at de aller fleste som kjører I kveld har brukt opp det som igjen av bilene sine. Det akkurat det man skal gjøre når man kjører på Bathurst. Veggene der for å brukes. Man ser jo aldri noen på Rally Sweden ikke bruke snøfonda. Litt det samme bare at det skal sies at betongmuren noe hardere enn det snøfonda I Rally Sweden Men legger man igjen disse dekkmerkene, dønnoppmerkene på hjulet, så kjører det for sent. Det bedre å heller da legge igjen litt gummi på veggen også. Jeg vet hvertfall at du har pushet det som Her altså kampen I gang mellom lagkammeraten. Det står mellom Vidar Madsen og Anders Myhre. Anders Myhre som kom inn med en sjokkpallplass på Charlotte for en uke siden I sesongavslutningen I Dirt-serien. Utrolig sidelengs der ned mot Skyline. Vidar også treffer mindre enn perfekt inn der, og det slik at de ganske nærme hverandre nå, Engstrøm og Madsen.
det Mats, eller hvis det Engström som vi har foran oss. Nei, det kan kanskje se ut som vi har en bil som fått igjen en runde der, men altså da samme farge som det Engström sin bil Ser du noen folk, det skal sies. Jeg tror nok det en bil som en runde ned. Det tror jeg kanskje kan være Tor Gunnhagen eller Eivind Andersen. Ja, det også Engström det som foran der. Og det altså da veldig tett mellom andre og fjerdeplassen. Det går feil vei det for Mikael. Johansson som vi ser i bildet der, går inn i første sving. Har egentlig ganske grei luke. Kan ikke slappe av dog, det skal sies. Men bedre stilt i hvert fall enn det disse gutta her akkurat nå. Nå det altså Madsen og Myhre det står mellom. Så får vi se hvor greie man mot hverandre inn nå. Myhre ser ut til å ha litt bedre pace kanskje enn det Vidar Madsen har for øyeblikket. Men ingen teamordere i Team Bergen. Holder stadig plasseringen sin der Myhre. Og blir nok litt hindret her for å kunne ta ut sitt fulle potensial mot slutten. Vidar Madsen som låser på inngangen der og pusher ganske langt ut. Får jo enda bedre utgang der nå Myhre da. Så får vi se om mulighetene kommer for Anders. Som nå stadig nærmere sin lagkamerat. Her det så utrolig vanskelig. Det altså, vi skulle nesten vært onboard egentlig. Det nesten ikke mulig å se inn mot neste svingene når man her. Da får vi oss et onboard-kamera. Og dette et oversiktlig bilde som vi får av førerne i kamp. Man ser enda mindre når man sitter på førersiden. Og da skal man altså huske banen godt for å memorere hvor man skal turne inn, hvor man skal bremse. Helst huske referansepunktet på begge sider av banene. Dette her ser ut som det kommer til å gå veien til Myhre, som har mega slipstream nå ned Conrad Street. Viser seg på innsiden der, allerede på bakskjermen til Vidar Madsen. Opp over curbsen der, og Madsen gir masse plass, og en høyst udramatisk forbikjøring det mellom Team Bergen-gutta. Nå har Myhre bare en jobb igjen, og det å prøve å komme seg forbi Vidar Madsen. Philip Johansson nok en tapt sak. Stadig raskest, altså Philip Johansson. .208-3 på forrige rundepassering på Johansson, så han har gjort en feil tidligere i fjellet. Var jo foran med nesten 4 sekunder. Har mistet 2 av de. På en feil på sin runde. Engström da, som må ha utrolig gode rundetider nå for å kunne ha en sjanse mot slutten. Jeg tror det blir vanskelig det for Engström. Myhre da, som må legge inn den pace som har nå. 2.66, som raskest av gutta foran seg. Da følger vi også Johansson, som også har brukt det som av bil og vegg. Denne skaden på venstre siden av bilen relatert til sekundtapet. Det noe som skjedde før, det uvisst. Men det har skjedd noe med bilen til Johansson, det ser vi. Kontra bilen til Engström som mye bedre stand så langt. Klarer å holde grei avstand der enda Engström har fått samlet seg litt igjen. Myhre som nå må få lagt inn de rundetiden som man trenger for å ta igjen. Det fortsatt fighter i feltet. Nils-Erik Isaksen nå som må holde Wahlström, Tor-Anders Berven og Marius Engelbretsen bak seg og får 12. Plasseringen. Det de som aller tettest for øyeblikket. Og der vil det bli høy intensitet mot slutten. Marius Engelbretsen og Anders Myhre da, som nesten helt identisk på pace.
Engelbretsen som var raskest på forrige rundpassering. Johansen som nå enda raskere. 206,4 på Johansen. 206,4 på Engström. Og 206,2 på Myhre. Myhre prøver å legge inn et megastint nå for å ta inn det tapte. Er jo på plasseringen han kvalifiserte seg på. Men dette sier jo kanskje litt om hva slags pace som Myhre egentlig har hatt i kveld. Er et løp som har blitt kraftig komprimert av denne førerfeilen han gjorde i starten. Har jobbet seg fint inn igjen, da det skal sies. Anders Myhre da opp på en tredjeplass på nytt. Og er feltets raskeste så langt. Hansen på en fjerde. Havet på en femte. Og det er distanse mellom alle unntatt de i kampen om 13. plassen som det er nå. Wallstrøm, Berven og Engelbretsen. Larsen forbi Niklas Hjelm også. Og det var for 10. plass det for Kjetil Larsen og Hjelm. Hjelm som rykker ned til den 11. Her også er det en liten låsing fra en backmarker. Dette kan ha utrolig mye å si det for Engström som nå er på vei inn mot de siste svingene. Hvem er det som ligger foran de? Det er Erik Bensen, det er sin team slow-mobil. Og gir jo da slipstream til både Engström og Anders Myhre. Det er for langt unna det for Anders. Det blir nok ikke mulighet til å gjøre noe forsøk her nå mot slutten. Og det ser veldig, veldig bra opp det for Filip Johansson. Men han har en sving igjen. En av de verste på banen, etter min mening. Og her kommer Johansson. Der ser vi han passerte. Og krysser mål, og vil det da være en vinner, eller har vi kanskje en runde til? Ja, en runde til, så dette er siste runde også vi skal kjøre i kveld. Så da er det en av muligheter her. Vi er på vei til å konkludere åpningsrunden i denne V8 Supercar-serien, som da kommer til å foregå over 4 uker. Etter det så vil vi da få en neste serie som var annonsert for bare noen dagers tid siden. Da skal man kjøre denne Porsche Super Cup-bilen, denne Porsche GT3 RS'en som er så kjent for nordmenn flest. Den har jo blitt brukt som NM-bil nå i siste sesongen. Riktig nok så var det i fjor som var første NM offisielt for denne bilen og klassen. Og kan se ut som at det blir mange flere enn i fremtiden. Myhre igjen bruker opp det siste som han har av bil. Han er vel på korden nå på disse baktekene. Er jo faktisk sidelengs i hver eneste sving. Og Engström også pusher sjart han kan. Låser inn hjulet nå. Og det er et svakestegn egentlig fra begge to. Og de utligner hverandre. Er tett nå, Myhre, men er han tett nok til å kunne sende en på innsiden? Det tror jeg ikke, men er jo under sekunden nå mellom disse to. Og en bedre utgang nå vil være nok til å gi Myhre en sjanse. Klarer han å stresse Engström nok nå, så har han enda en plass. Og der ser vi også Engström går på veldig tidlig, går av gass tidlig der, og safer inn mot siste sving. Og nå er det veldig nærme mellom Engelbretsen, nei, mellom Myhre og Engström. Inn i siste svingen nå, og det er Johansson det som kommer til å vinne løpet. Og der ser vi Myhre bremser så seita da går. Treffer Kerbsen her, og det er ikke nok, fordi der er mållinja. Og det er Myhre på en tredjeplass, og han feirer i, eller om det er frustrasjon eller feiring, det er jeg ikke helt sikker på faktisk for Myhre. Men det var også så nærme det, han prøvde det siste han hadde av bil til å klare å komme seg forbi svensken. Men det var slik at Engström, han hadde akkurat det han trengte nå for å komme forbi. Og konklusjonen mellom tiendeplassen også, den er vi på vei til å få. Det er tre biler også her som fighter om tiende. Og det er Hjelm på N11 som ligger i aller best posisjon her. Og treffer der Kjetil Larsen inn i siste sving og tar seg selv ut i samme slengen. Og det er lagkameraten det til Kjetil Larsen, Nils Erik Isaksen, som krysser mål der. Og det er
Jeg må rett og slett si at det der var en utrolig feil fra Hjelm. Er ikke vanlig at Hjelm gjør sånne feil. Engstrøm, nei, Hjelm som da var offensiv der. Larsen som dekte innersporet ganske så vel. Han var alltid der. Kom aldri til å flytte seg. Men Hjelm gikk på for sent. Og er da også borte. Her ser vi også. Prøver å finne enda en luke på innsiden der. Der er døra stengt for Hjelm. Det er ikke mulig for han å komme forbi Kjetil Larsen der. Og Larsen da som låser alle fire hjulene. Han er jo... Han er på vei til Sydney, han. Ut i denne sandfella her. Treffer dekkbarrieren, må han sannsynligvis putte bilen i revers, og da er jo mange plasseringer tapt med en gang. Hjelm som da akkurat klarer å berge seg inn på det som er en femteplass. Venter faktisk, det skal sies, han venter på Kjetil Larsen til han har krysset foran han. Så... God sportsan det mellom Hjelm og Larsen, selv om Hjelm gjorde den feilen, men det er slik det er i sport og idrett. Det er høyt trykk og høyt press, og det blir gjort feil, og det viser seg igjen mellom disse i fighten for tiende. Da, altså da, slik det ender for disse. Men da har vi fått en resultatliste også etter 45 minutter kjørt med V8 Supercar på Mount Panorama. Og uoffisielt så er det Filip Johansson som vinner løpet foran Mikael Engstrøm. Anders Myhre runder av podiet og får da 49 poeng med seg inn mot de neste tre ukene. Vidar Madsen på en fjerde, Mathias Hadal på en femte. Har klatret tre plasseringer der, Kongsbergingen. Karl Johan Haglin på en sjetteplass, Thomas Torp på en sjuende, Sveinung Mathisen på en åttende, Thomas Grandel med en utrolig mektig niendeplass, og Nils Erik Isaksen som får to gratisplasseringer der, ender opp på en tiende, Magnus Wahlstrøm på en ellevte, Engebretsen på en tolvte, forventet egentlig bedre av Engebretsen etter treningen som ble kjørt i forveien, Bæreven da på en trettende, og Kjetil Larsen som får plassen tilbake igjen av Hjelm, ender opp på en fjortende, Mikael Engberg på en 16. Markus Myrseth på en 17. Erling Bøhm på en 18. Så har vi Marius Berg og Terje Helle. Etter det så er det Jakob Gustafsson og Erik Benson som følger på. Og da har vi også Eivind Andersen. Og de som bryter kveldens løp, det er Tor Gunnar Hagen, Wilhelm Wiberg, Ole Kristian Underberg, Tom Gregerjusen, Håkon Ask, Alf Bjarne Roseland, Stellan Lindeberg, Mats Letenes, Thor Kristian Nebesvik, Anders Kristiansen, Alexander Arnesen, Mats Borge Andersen, Jonas Bodin og to førere som ikke starter i det hele tatt. Det er Ole Markus Jørgen og Marius Karlstad. Og det er altså da vår første resultatliste i denne fire uker lange sesongen som kjøres for CSL i denne V8 Supercar-serien. Et perfekt utgangspunkt for Filip Johansson i det de er på vei videre i de neste tre ukene. Og i det vi venter på at våre førere skal komme inn og ta et lite intervju, så tar vi en kort liten pause.
fyll I listene. Vi venter på at våre følgere skal komme inn, så har vi allerede fått inn to. Da kan vi jo starte på laveste steg på pallen. Det Anders Myhre som vi tar en prat med nå. Det var en ganske så spektakulær åpning på løpet ditt I kveld, Anders. Ja, den var jo helt etter planen. Det var jo off-curven på innen der med kappen. Men I bilen veldig følelsen på dekka, så har du bare en runde, du kjører kjempe og så har du den der. Og det gjorde at der I løpet da, så fikk jeg jo varme dekk tidlig, så jeg sleit veldig lenge på å kjøre på de runde dekka. Det var ikke bare deg fra Team Bergen som virket å ha problemer I kveld, vi hadde egentlig både deg og din lagkamrat Ingebrigtsen som ditt forhåndsfavoritter, men en mindre bra helg egentlig for Team Bergen I kveld, synes jeg. Ja, så jeg rotet jo på pall. Det var litt bedre da, men jeg hadde mye bedre på trening. Og Marius, han fikk en ting, han fikk jo litt bedre på den at han rykket inn på. Den var jo veldig uveldig da. Ivar visste jo at det var rask. Og Tor Kristian, han kjørte sitt første løp. Han hadde akkurat fått sitt trippelskrin og ikke prøvd det enda, gått fra VR. Jeg tenkte at det var lurt å gå I klokka 8 nå for å teste det og begynne å kjøre, men det fungerte vel ikke helt optimalt. Men jeg synes det veldig tredje og fjerde vært med på middag, synes jeg veldig bra. Uansett. Tross alt. Det jo slik at det ble et godt utgangspunkt uansett, da, selv om det kanskje ikke blir mange teampoeng. Jeg tror egentlig ikke vi teller det engang, men... Du og Madsen jo svært raske I V8 Supercar. Jeg husker jo det fra treningen også at dere var veldig toppen der også. Men nå det jo noen andre baner som kommer på kalender som utfordrende på sine måter. Neste jo Road America, men en som jeg mest spesielt å høre på hva du tenker om, det Long Beach om to uker. Ja, den har jeg ikke kjøpt den en gang, så jeg har ikke testen. Men det blir jo spennende å kjøre der. Jeg tror denne bil her på den banen vi kjørte nå, det utrolig. Det slitsomt. Herregud, det å holde ikke minst konsentrasjon, men du blir sliten til å passe på gassen og brems, og det ordentlig slitsomt, så det blir egentlig litt godt å kjøre på med andre banen, selv om det blir krevende da også, for all del, men jeg håper det verste over. Men hvordan var det også å være Anders Myhre I Supercars på Bathurst nå? Det virket som du tok ut det aller meste som bilen din kunne gi I kveld. Ja, som sagt så måtte jeg jo ta litt rolig I starten på grunn av den dekka, men etter hvert så fikk jeg opp farten veldig bra, og det var litt irriterende på en måte, for jeg så at jeg hadde etter rotet før starten, så hadde jeg kanskje hatt muligheten til å ta seieren, men det så mye om og menn, så jeg skal ikke tenke på det. Jeg må være for nøyd med tredjeplassen. Det bra poeng å ta med seg videre, og god første gjennomkjøring med en bil. 20 dager så det et nytt forsøk. Der vi med å se Anders Myhre lenger I toppen. Vi får ønske deg lykke til neste gang, Anders, og så får du ha en fin kveld videre. Takk for det. Og da går vi et steg lenger opp, og da tar vi med oss Mikael Engström, vår touringcar-svenske. Har vært svært rask I TCR, og nå svært rask I bakhjulstrekkere, og dette jo en bil som helt stikk motsatt fra den Audi RS3 som du kjørte for bare noen måneders tid siden. Ja, det var lite nytt. Jag har aldrig kört den aktivt, så det var kul att testa. Du blev ju ryktad att vara en av de mer farliga förarna I fältet, alltså den förstand att du var svärt rask och det visade du igen med att ta pole position, leda ganska tidigt an, men hvordan endte det med en andra plats? Ja, men det ta sig mål på Bathurst in V8 är ju det får ju vara okej. men jag försökte inte stressa däcken när Filip låg bakom mig för jag visste att de skulle ta slut men det räckte inte. Det var I hvert fall en god åpningsstint fra deg, Engström, som lå I tidlig ledelse. Det var også, jeg merkte at han gikk inn mye senere enn det du gjorde, Engström. Hva var planen for depostopp I kveld? Jag var med och pratade med Filip och han tog nästan 10 lite mindre än mig. Så jag tror jag körde på för låga växlar. Så jag har bränt för mycket bränsle. Så jag hade inte kommit ett varv till. Du
du nämnde också ett gott poäng akkurat med däck och bensin för att det är ju en bil som du kan inte köra denna bil 100% genom ett helt löp på 45 minuter. Hur utmanande är det att komma in här och försöka spara bil och likväl hålla sig utanför väggarna på en bana som Bathurst i denna bil? Det, ja, om man ligger själv så kan man ju ta det lite lugnare, men jag ville hålla luckan till Filip så han inte kunde dyka. Så det var ju egentligen bara fullt ös utan hjulspinn, mer eller mindre. Ta det lugnt ur kurvorna och inte få hjulspinn, men det räckte inte. Men allikevel ett väl genomfört löp, andra plats för dig Mikael Nyström, och nu är det ju bara en vecka till vi är igång igen nästa gång, och det är på Road America. Vad tänker du om chansen dina där? Jag gillar Road America som bana. Sen hur den här bilen är där, det får vi se. Men allting går väl att lära sig om man har tid. Igen, grattis så mycket med andraplatsen Mikael Engström, och så får vi se om vi får se dig igen om 7 dagar. Ja, tack så mycket. Tack för en bra sändning. Da må vi gå til mannen som tar med seg gullpokal og gullmedalje og heder og ære og alt mulig rart. Og det er deg, Filip Jansson, som kjørte et mesterlig løp i kveld, det skal sies. Hei, takk så mye, takk så mye. Det var kul. Vi ser jo at du har brukt opp mye av bilen din også. Ja, det var inne i barrieren et tag, så sen går det brett overalt, så ja, man har ventet mye. Det er altså mulig å bruke barriere med bilen her og likevel vinne løp, men hvordan var det å være Filip Jansson i kveld? Det var jo en andreplass på kvalet, men du fintet ut Engstrøm for førsteplass. Ta oss litt gjennom hvordan det var å kjøre i kveld. Ja, jeg visste jeg hadde litt pace. Jeg har kjørt denne bilen mye når jeg begynte med racing for kanskje 5-6 år siden, så kjørte jeg bilen mye. Så jeg visste at jeg hadde pace, så var det bare... Och sen var det bara att ta hand om bakdäcken, för man vet att de slits så det går ju brett så det går varmt. Nej, och sen så fick jag en helt okej start, kom P2 ut ur T1. Sen var det bara att ligga bakom och se om man kunde hänga på Engström, och det kunde man ju tydligen, så var det bara att vänta på en lucka eller misstag. Och ett litet misstag kom ifrån Engström i T3, och sen så var det bara att gå förbi och sen försöka bygga lucka och ta det lugnt. Och sen så kom ju missen i slutet, men det var ju däckbarriär sen tur var, så det fick inte... Köttbullar flagga, och det var ju tur det. Sen var det bara att ta det lugnt. Ett otroligt gott utgångspunkt är det i alla fall oavsett. Och då är det ju... Ja, du är ju mästerskapsleder akkurat nu. Och då vill du ju få chansen till att sträcka den allerede mycket mer om en ukes tid. Och vad tänker du om chansen din på Road America? Road America? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag har aldrig kört denna bilen där. Och... Nej, men jag tror ändå det kan gå helt okej. Okay. Det gäller bara att... Ta det lugnt och sen kom igenom racet, så kan man få en helt bra placering. Så nej, vi får se. Det blir tufft. Det är rätt, kan vara rätt jobbigt att köra bilen där genom till exempel kinken och sånt. Men det blir nog kul. Du har sett ett perfekt löp. 10 liter mindre än Engström på stopp också. Det visade sig att göra en stor forskjell. Gratulerar så mycket med förstaplats, Filip. Och så önskar jag dig lycka till vidare i Road America. Tack så mycket, tack så mycket. Da er vi også slik at vi har konkludert med podieintervjuene, og da har vi også kommet ved veis ende i kveldens sending. Her ser dere også da dette løpsresultatet for kvelden i dag. Vi kan ta en kjapp recap på våre 3 første førere. Filip Johansson vinner da foran Mikael Engström, og Anders Myhre ender opp på en tredjeplass der. Myhre som var ganske klar på at han hadde muligheter til å hamle opp med disse svenskene foran seg. Men en kostbar feil i åpningsrunden satte en stoppe på det. Så får vi se hva Anders klarer å gjøre om en ukes tid, eller om det er Engstrøm som kommer til å utfordre for førsteplassen. Uansett, mitt navn er Markus Hellander Gjesdal, og jeg har hatt med meg Børge Bernes som produsent igjen, og vi kommer til å være sammen der igjen om en ukes tid på Run America. Ta og følg oss der, og så ønsker vi deg en hjertelig fin kveld videre.